Hallo Luken! Hjertelig velkommen til F1 2021! Ventetiden er over, og det nye som populærspillet er nå lansert. Men bare hvis du kjøper deluxe-utgaven da. Ja, ja, dette har jeg gledet meg helt sinnssykt til. Så, det vi skal fokusere på denne gangen. Ikke Core-mode. Ikke Core-mode, men Story-moden Breaking Point. Det er mitt hovedfokus på denne kanalen nå. Så her har vi Breaking Point, så er det historie-mode. Og så sier vi er her nå, så kan vi faktisk ta en titt på de andre tingene som vi har her. Her har vi Career. Det som er nytt i dette spillet er 2-player Career-mode, så det er jo veldig kult. Og så er det single-player-mode da, der man kan kjøre med My Team. Og så er det Driver Career-mode etter annet, men... Men jeg kommer til å spille My Team på fritida mi, siden altså, det er mye mer bedre enn Driver. Så da vet du det. Ja. Og så er det Podium Pass som er bidd nå, men det kan jeg sjekke seg det. Her har vi Breaking Point, som skal sette i gang ganske start. Og så har vi Grand Prix, og så får vi kan kjøre med dagens problembiler og fjorårets problembiler. Jeg tenkte vi kan ta tid på å føre det først da. Men først så er det faktisk liten vri her, for at som dere kan se så er det faktisk så har det bare 20 løp så langt, så det er faktisk veldig dumt da. Så jeg tror nok at Codemasters og EA Sports kommer til å legge til nye baner som en slags DLC da, i løpet av året da. Vi har Bahrain, Vi har Bahrain, Spania, Monaco, Aserbaidsjan, Kanada, Frankrike, Østerrike, Silverstone, Ungarn, Belgia, Nederland, Italia, Russland, Singapore, Japan, USA, Meksiko, Brasil, Australia og Abu Dhabi. Men det som savner her er jo Emilio Ibola-banen og Porto Mar-banen, og så gatebanen i Jeddah. Men jeg tror det kommer til å legge inn sakte men sikkert da. La oss ta tid på bilene først da, før vi går videre. Vi har Mercedes, vi har Red Bull, McLaren, Aston Martin som er ny, Alpine som også er ny, Ferrari, Alfa Tauri, Alfa Romeo, Haas, og ikke minst Williams. Ja, dette er, ja, samme det. Nå er det fokuset på Breaking Point, så jeg er veldig spent på hva det har seg egentlig. Think of the role of F1 rookie Aiden Jackson as he faces off against teammate Casper Ackerman and rival Devin Butler in this action-packed story experience. Skal vi ta sånt... Det er sånn challenging. Og så kan man velge hvilken team man skal kjøpe. Bare 5 team. Jeg har veldig sansen for å kjøpe Aston Martin. Jeg har faktisk hallo. Skal vi se. Ja. For at det er i 2020 så var det Racing Point. Men i år så er det Aston Martin. Så den bilen har lyst til en team jeg har lyst til å kjøre. Så. Da har jeg gjort noen justeringer på min stil. Så nå er det bare å sette i gang Breaking Point. With the 2019 Formula 2 Championships coming down to the final race of the season, young British driver Aiden Jackson is looking to etch his name into the history books. Jeg startet i det siste løpet i Formula 2-sesongen, ja. Ja, flott. Incredible race! Look at it! Every driver is being so aggressive! Check it out! They'll all be feeling the pressure right now. None more so than young Aiden Jackson from Carlin. That's right. Rumors from the paddock talk about a possible future for Jackson in Formula 1. And with only a few laps to go, this is still anyone's race. The atmosphere here is electric, and we couldn't have asked for a better finish to the F2 season here in Abu Dhabi.
Alright, da vi i gang. Ok, jeg må bare stoppe litt her for at, at teamradioen kommer direkte fra det høytalene på kamp på kontrollen min, så den må jeg faktisk justere litt. Ok, oppgaven her er å komme først til mål. I løpet av 3 runder så vinner jeg mesterskapet. Jeg ligger nå på 4. plass sammenlagt og er rett bak City Cassette til Camera. Very close, very close. Forsiktig nå, forsiktig. Der ja, der ja. La oss se. Grafikken er jo litt annerledes, spesielt på speedometeret, og så ikke minst... ja. Jeg prøver å lære litt på hvordan speedometeret er egentlig. Nå skal jeg nærme meg Dagnu Hantan, som ligger 1 runde bak. Så da må han, så da må du la meg kjøre forbi ham. Åja, ja, jeg kan se det nå. Nå er jeg nærmere meg dreiesone, og når det lyser grønt på dashboardet, så kan jeg bruke dreiesen. Nei, faen! Vent litt da. Det er ikke sånn det skal være. Jeg får bruke flashback så lenge. Oi, sånn. Ai, ai, ai. Det var jeg ikke forberedt på, men heldigvis så får jeg bare lov til å bruke flashback i denne. Bare den ene gangen. Erase the past. Ok. Gap to teammate behind is 23.8 seconds. Da er jeg faktisk rett bak Latifi. Han prøver å komme... Ja, jeg har det snoppe, jeg bare nærmer meg. Jeg bør kjøre defensivt, for jeg får ta ham på utsiden. Nei, ja. Det er ikke veldig greit. Så neste, det er... Kyoto. Ja, oversikten over skade, det er faktisk veldig interessant. Veldig interessant. Hvis jeg krasjer på et eller annet, så vil jeg få skade, ikke bare i frontvingen eller på bakvingen noe som helst, da. Eller på siden sånn. Er at jeg får veldig mye, jeg får et sted skade. Når jeg krasjer innpå noe, så får jeg det skader. Så det vises på oversikten, på hvilken del på bilen som er skadet. Det er veldig interessant. Ok, nå er jeg rett bak i Kyoto, og jeg kan bruke dressen. Nå! Og han kjører defensiv han også. Du har ikke sjanse på meg som har DS'en på. Ja da. Da er jeg oppe i ledelsen når jeg er på det siste runde, så da kan jeg bare kuse inn i mål, som vinner. Og så vinner... Vent litt. Jeg synes jeg så det. Nå må vi se. Graphic settings. Nei. Nå må vi se. Et øyeblikk bare. Telemetry settings. Jeg bare synes jeg så på skjermen at, skal se, det er ikke miles per hour, men det er kilometers per hour. Det er det jeg kjenner mest, da. Jeg har litt vanskelig, altså. Skal vi se. Always display objective panel. Sånn. Da burde det nok være mye enklere, da. Og da kan man se på hva slags oppgave du har i hvert løp. Og så får du prøve å ta det målet. Og så kan jeg si en ting, at jeg har ikke sett noen... Jeg har ikke sett noen som spiller gjennom hele Breaking Point enda, da, så... Så dette er spoilerfri, ja. Altså, jeg har ikke sett noen andre, så dette er sånn blindt. Men jeg synes at det er... ja. Veldig greit. La det storyboarden overraske meg.
siste sving her, og jeg krysser ballinga der. Fantastic work, Aiden. Great drive, mate. Congratulations. Yes! Come on! And he's done it. Jackson's done it. Aiden Jackson wins the F2 championship. What a win for Jackson. What a win. And he couldn't have gone to a better driver. A magnificent result. He's already been vocal about his dreams of one day driving for Mercedes in Formula One. Let's just hope the right people are watching today. And here he is, the man of the moment, Aiden Jackson. An amazing race and a fantastic win for this incredible driver. Indeed. After this, I guarantee that Jackson will be the hot topic in more than a few upcoming F1 team meetings. The future's definitely bright for this young driver. Having won the Formula 2 Drivers' Championship, Aiden Jackson has now secured a seat in Formula 1, and is preparing to take his first steps in the world's most prestigious motorsport series. Nå har vi kommet til kapittel 1, og vi nå i Australia. Aiden, now you've made the leap to Formula 1, no surprise to anyone who's been watching your career. How does it feel to be on the verge of getting behind the wheel for your first race? To be honest with you, Will, it hasn't really quite sunk in yet. The team has given me a fantastic opportunity. It's a once-in-a-lifetime, a dream come true. So, to answer your question, I feel like a little kid. I look around and I'm surrounded by my heroes, you know? I've even had to pinch myself a couple of times. So, yeah, it can be a bit overwhelming. But out on the track, the speed, the noise, even the smell, it's all the same. I just hope my driving is too. And what about Casper Ackermann? Are you intimidated at all having such a seasoned and experienced driver as your first teammate in Formula One? How's that relationship coming along? I've always looked up to Casper as someone to aspire to. Growing up as a kid, his pictures all over my bedroom walls, you know? The dream was always to be Casper. But, as it turns out, I'll be racing alongside Casper, which is good enough for me. I get to learn from the best. Besides, every legend has to start somewhere, right? Aiden, just wondering if we can get your reaction to the obvious comparisons that are being made between you and another F1 driver. Much like you, he made the transition from F2 to F1 last season. What do you say to the press here, and to your fans, who are calling you the new Devon Butler? The new Devon Butler. I'm all right with that. Does that mean we can lose the old one? You come over well. They like you. I don't know what you were worried about. Thanks. You know, everything's going to be fine out there today. I just know it. Just do what you did in F2. Easy. Thanks, Brian. I won't let you down. Come on, Aiden. You've got this. Her er vi nå. Alright, her har vi noen nyheter. Så, ja, ja. Her kan man se forskjellige nyheter her. Dette er altså forskjellige nyheter på, dette er altså forbered sånn 2020. Vi ser på et helt annet synsvinkel enn det man kan... Oi, Brian ringer, så jeg får bare svare. Hello? Aiden, are you in your room? Oh, hey Brian. Yeah, I'm in my room. Good. Well, have a look around. I hope you like it. Should be everything you need in there. News feeds, social media. It's hooked up to the lot. Just do me a favour, eh? Go on. Make sure you check your emails. I think there's a message in there for you. Oh, right. Thanks, Brian. Take a breather, do what you need to do, and I'll see you before the race. Nice one. Yeah,
Skal vi se, her får vi se nyheter, og så er det Hamilton som vil sette verdensrekord på tangere rekordet til Michelin Schumacher. Men alle vet at det har han allerede gjort. Oi, man bare ringer. Hello? Hello, love. How's it going? Alright, Ma. Yeah, it's going alright. Ja. La oss, dette er TV-en på noen nyheter, vi har noen nye herske nyheter, og så har vi sosiale medier, der kjente personer er med her. Skal vi se, da har vi bare tittet litt rundt. Skal vi se, Jimmy Broadbent, han er med, og så er det, ja, Arva er med. Det er kjente YouTuber som har det formulert som hovedtema da, som fikk lov til å være med da. Her har vi e-mail som jeg kan ta en titt her. Vi har en fra Otmar Schwanzer, som er teamsjefen for Racing Point. Og så er det fra Range Miner Racing Engineer, som viser meg info om neste løp. Det er nemlig Australias Grand Prix. Og så har jeg fått en mail fra Casper Ackerman, som er min teamkamerat. Ja. Og så, her kan man se om vi skal gå videre til neste kapittel da. Rewards. Ja, ser ut som jeg har fått noen belønninger til annet. Ja, jeg har fått XP, ja. Her har vi Podium Pass, akkurat som i forrige spillet da. Så ja, det kan jeg bruke til å kjøpe nye stash og mye design og sånne ting. Ja, da tror vi bare går videre til løpet da. With the world watching and expectations high at Racing Point, F1 rookie Aiden Jackson appears to be holding his own in his maiden race in Melbourne, with the possibility of a points finish. He keeps focus on the race in front of him. Start, Aiden. Let's try and push it further. Copy that. Where's Casper? He's up ahead. Let's try and bring you two closer together. All right. Da vi I gang, og vi starter med en gang. Nå skal jeg prøve å ta igjen Casper I runde til før runde 11. Det burde ikke være så vanskelig, det vel? Skal vi se, jeg har den, ok. Ok, jeg skal bare si en ting, at hele scenarioet I første forbindelsesongen er I 2020. Så da, som du kan se, så har Vettel, han kjører ikke for Ferrari lenger, han kjører for Aston Martin. Så han kommer ikke til å være med lenger. Så da gjelder det å ta igjen Casper før runde 11. Her har vi Ricardo og Russell, så jeg må prøve å komme forbi begge to. Beklager, kom så vidt bort, ja. Oi, la meg se, hvordan skal jeg få komme videre, komme forbi de to? Må bare ta det med ro. Jeg kommer forbi Russell, så det Ricardo neste. Forsiktig, sånn ja. Forbi Ricardo, sånn ja, der kommer forbi han. Neste Butler. Hvis det noen av dere som ikke kjenner ham, så det spill fra, så han en karakter fra F1 2019, tror jeg. Han var med I spillet, og nå han også med her, som min erkerival. Han kjører en Alfa Romeo, så jeg skal prøve å komme forbi ham. Is a couple of places up on you. Jeg skjønner, nå prøver å komme meg forbi Butler, men det ikke så lett når når Albert Park ganske kunglete. Så det veldig vanskelig å finne en åpning her. Forsiktig nå. Ja, det som oppe. Ja, den til på overtake, sånn ja. Veldig lett. Så nå det bare å ta igjen Casper.
Han så rett foran meg. Så vi får bare være nære hverandre. Casper is directly ahead of you. Ja, det har jeg fått med meg. What a brilliant Australian Grand Prix this has been, but there's still plenty of time for more drama. There certainly is, Crofty, and these two have been fighting each other incredibly hard so far. They don't want to go tripping over each other, though, because Devon Butler is coming up from behind. He's on the attack, too. Hey, Casper's not your priority. We need you to defend. It's okay. I've got this. Here comes Butler. Three abreast going into turn 11. Oh, this can't work, and it doesn't. Ackerman's off onto the verge of what looks like damage as well. Is he okay? Is Casper okay? He'll be fine. He's heading for the pits now. You just concentrate on the race. And there we have it. So I'm sure there's going to be fireworks in the Racing Point garage this evening. There will be, Crofty, for sure. Look, it was a late move from Devon Butler, but you never want to see two teammates make contact, and Ackerman will surely be seething at that one. Absolutely. And I tell you who else isn't going to be happy too. Aidan Jackson. Not how his F1 race debut should have gone. Ok, da er det kollisjon, det er Butler sin feil, og han bare tar en sats, og så gjør det sånn at... How's it feeling, Aiden? Yeah, car's okay. Understood. See how well you can do out there. Ok, da er det bare å fullføre løpet. Så kanskje jeg skal prøve å komme meg forbi Butler for å score poeng. Vi har bare 5 runder på meg. Good job. Ja, det greit, det greit. The gap to the car ahead is 2.9 seconds. Alright. Vi får bare fullføre løpet så lenge. Ja, det er Lewis Hamilton som vinner Australias Grand Prix. Så, det har ikke skjedd så mye nå. Jeg har bare stått til det, så jeg var bare, helt stille. Ikke noe spenning siden siden denne kollisjonen. Det blir sandwich av Butler og Casper. Ja, det blir ikke noe poeng her i dag. Okay, pick up rubber and bring it home. Another superb Australian Grand Prix comes to an end, and it's a thoroughly deserved victory. What a start to the season this has been. A fascinating race here in Australia, Ant. The top teams as ever continue to push the boundaries of the sport, and it'll be interesting to see how the new Racing Point driver, Aidan Jackson, settles in, especially after that early incident involving his teammate. Well, we've certainly seen rivalries born from less. Suffice to say, if you came into the 2020 season hoping for a bit of drama, it looks like you won't be disappointed. Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend. It's great to see them up on that podium once again. Yeah, jeg synes at førsteinntrykket på denne historien-delen er jo veldig flott, veldig bra da. Så jeg synes det er veldig bra. Veldig bra konsept. Det er nesten... Jeg var borte i sånt før da. Da jeg hadde FIFA 17. Da har jeg et eget story mode som heter... Jeg husker ikke helt det. Men jeg vet sikkert hva jeg snakker om. An awkward incident involving Devon Butler and his own teammate, Casper Ackerman. Mere Jackson's maiden outing in F1. Casper, listen, I don't know what happened out there. It wasn't my fault. Well, whose fault was it then? Who was the idiot behind the wheel of your car, You're pathetic. You won't even admit when you made a mistake. How did they ever sign you? Oh, Butler. Devon, I didn't see that. What, like, out on the track today? You nearly took me out, mate. Look, I don't know what happened.
You cut in, I swerved. Next thing I knew, Casper was out. Whoa. Mate, I was nothing to do with it. Whatever that was all on you. Don't be trying to pass the blame, because you haven't settled in yet. Sorry, Aiden. Just bear with us one sec. No problem. You seem to find your feet quite quickly after you graduated from Formula 2. What advice would you give to Jackson in his first season? Well, stay out of my way mostly. And taking out your own teammate isn't something I would make a habit of. Almost ready, Aiden. We're just checking audio levels. Sure. Seriously, Casper must be wondering what on earth Racing Point were thinking. That's great. Thanks, Devin. Yeah. Okay, Aiden. Let's talk about that incident with your teammate. Ja, ja. Det var sjekk han, Devin Butler. Jeg så det nyhetene om hendelsen mellom med meg og team med Casper da. Det er ikke noe godt syn, ass. Ja, ja. Men... Ah, ja. Brian Inge. Brian. Talk to me. You okay? Yeah, I'm fine. Listen, what happened out there today? I had it all under control and then... Look, let's not go through all that now. We'll talk about it in the debrief. Right, yeah. I was actually talking about your little running with Casper and Butler over in the paddock. Oh, wow. News travels fast. The paddock talks, Aiden. Besides, I've got ears like a hawk. Listen, Butler's a clown. The man's ego is bigger than a... No, I've got nothing. Don't give it a second thought. Thanks, Brian. But Casper... Yes, he can get a little hot-headed, especially after a race. But you have got to work with him. That maneuver today... Wasn't my fault, Brian. It probably cost us points. I'll level with you. A lot of people on the team are disappointed, Aiden. And I'll be saying as much to Casper. Now, learn from it and move on. But you can't let it happen again. I'll see you at the debrief. Yeah. Dette er nok agenten min da, som jeg kan si sånn. Vel, vi får bare sjekke på sosiale medier og se om det noe nytt her da. Her har vi han, Tjermen Marduk. Han jeg følger på YouTube. Han med i spillet. Yes, emails, skal vi se. Jeg hører meg om arrive på telefonen, nei, hvis... Hæ? Åja, personlig assistent, ja, ok. Ja, det er greit, det. Altså, jeg har fått en ny reward. Ja, XP, ja. Ja, det er greit, det. Men, anyways, jeg får runde om her, ja, så vi får fortsette eventyret neste gang. Hva skjer neste gang? Det vet ikke jeg enda. Tusen takk for at du så på den første episoden med F1 2021 Breaking Point. Hvis du likte konseptet så langt, trykk gjerne like på videoen, abonner hvis du er ny, og så ses vi til en ny video snart. Ha det så lenge!